Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Vigeland. Mitt navn er Fredrik Eller Nordvind, og i dag så er vi tilbake med en ny Steep-video på kanalen. Og håper virkelig dere har savnet det, for nå kommer det endelig mer videoer av det fantastiske spillet her. De har for å sjukke ut en Extreme Pack som vi skal da ta og teste ut. Så da står det her, nummer 1 her. Vi tar bare å kjøre på. Loving in the air, vi har speedriding, og fy flate. Follow the rules, follow Johnny through all the checkpoints. Oi, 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 ok. Greit, det skal jeg forklare. Jeg har ikke, oi, hoho. Skal vi se, jeg har ikke spilt mye av dere her, og det her ser jeg er, wow. Det her er fett altså, det her er supertøft. Johnny har jo mye bedre kontroll på meg, på det her enn meg. Ja, vet du, det der kunne Johnny, det må jeg virkelig si. På bakken igjen, nydelig. Jeg klarer å næle ganske fint da. Vi gjør det jo for å være en av de første gangene mine. Så næler jeg det, så næler jeg det helt greit. Jeg merker at du må ha en skikkelig god konsentrasjon altså, når du skal hjelpe meg her, for det her var ikke lett altså. Jeg har aldri noe var morsomt eller vanskelig, eller hva enn som skjer. Jeg bare kjører på. Og da nå, I'm a finish line, nydelig, og yes da, herlig, try one. Selvfølgelig, selvfølgelig vant jeg. Hallo, skjedde dere her da? Men det her er jo ekstremt da. Å fy flate. Ja, nå. Jeg vet ikke hvor jeg skal gang, nå er det. Hvor skal jeg hen egentlig? Hvor skal jeg hen? Nummer 2, takk. Nå er jeg bare på lufta. Langt opp lufta også. Fy flate. Ok, men vi kjører i alle fall på med nummer 2. Earth Wind Powder. Den er grei. Vi skal fortsatt hjelpe med det samme her. Og bare følge etter Johnny. Og med paragliden. Selvfølgelig, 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 selvfølgelig. Jeg tror det kjente å bli mye mer vanskeligere nå også enn det jeg har, eller enn det var på trial 1, for her er det nummer trial 2. Åh, Johnny tar inn på meg. Jeg vet ikke om jeg skal vinne eller hva som egentlig skjer, men jeg bare tar og kjører på. I don't give a damn. Skiing and paragliding ninja, den liker jeg. Det er et fint ord. Den liker jeg veldig godt. Press to take off the ground and glide. Ok, det skal jeg gjøre. Kan jeg glide nå? Glide nå, kompis. Glide nå, kompis. Nei, det gjør jeg ikke. Og vi er tilbake på bakken. Tror jeg i alle fall. Jeg håper det. Jeg vet ikke helt hva som er tilbake på bakken. Men jeg tror i alle fall det er tilbake på bakken. Jeg vet ikke. Litt fremt over. Ok, vi klarte det. Kjempebra. Herregud, det der gikk alt for fort til meg. Det der klarte jeg så vidt. Men vi vant det. Try one. Nydelig. Yes, takk igjen. Vi hopper bare rett og slett over til nummer 3. Dette er kjempefartig. Jeg digger deg. Nummer 3. Golden Flight heter den her, og da skal vi ha... Ok. Du liker å ønske dine rocketvinger? Håper så. For dette momentet her er en stor skritt forward for oss som team. Og å pulle opp dette stunt er noe jeg har drømt om for en veldig lang tid. Let's suit up and get started. Let's suit up and get started. Took me a while to work up the nerve to put on the pack the first time. But once you're up there, it's like, well, you'll see. The first thing you gotta do is get used with how this thing works. So I've set up a few practice runs so you can get a feel for it before the main event. Ace those, and we're good to go. Time for Rocket Wing 101. You might think flying this is like piloting a plane. It's not. It's more like a wingsuit. You use your whole body to control it. Shoulders and hands for banking, and head for diving and gaining altitude. Basically, you've got total control up there with it. You can do this. I know you can. No fear, alright? Let's fly! Åh, det her er jo superrått da. Rocket Flight, vi har rocket suit, og det er ikke måte på. Vi kan jo bare speede opp og... Ja, det her er fantastisk. Det her er kult. Det her er rått altså. Boost. Vi kan ikke booste så veldig masse her nå. Jeg vet ikke om det er for at du skal bare få kontroll på denne suiten her. Ja, jeg har flyttet den her før. Det har jeg. Jeg er flink med den. Nei, det kan jeg ikke si. Så jeg har wingsuit. Ja, jeg prøver. Må ikke kjefte meg opp her nå. Herregud, jeg prøver så godt jeg kan. Hey, det her begynner å gå ganske bra jo. Jeg nailer dere her også. Ah yeah, keep on rolling baby. You know what time it is. Time to go to the finish line. Hey, nydelig. Og da gleder jeg meg i hvert fall til neste utfordring. For den her kommer sikkert, eller garantert, så vær med. Med den her paragliden. Nei, hva heter den da? Hva heter den da? Rocket... Wingsuit. Rocket wingsuit heter den.
Ok, ja, ja, vi prøver. Kjør på. Å, oh, fy flate. Nå, vet du. Nå kommer vi til villmarken. Exploring. Tuller med meg. Kjør du hvor vi er, eller? Vi er midt i skogen. Jeg er på å nesten treffe trær nå. Å, oh, fy flate. Men jeg er inn. Jeg er down for whatsoever. Er det innenfor? Der var bussen der. Jeg fant bussen, folkens. Jeg fant bussen, gutta. Jeg fant bussen. Det er så fantastisk. Kjøper her. Jeg fant bussen, gutta. Åh, fy flate hvor fort det gikk. Det gikk ikke litt for dere, da. Men vi flyr inn til finish line her nå, eller checkpoint, eller whatsoever, hva er det her for noe? Her er finish line, nydelig. Nei! Vi krasjet i tårnet. Vi krasjet på finish line. Ah, Jesus Christ, vi krasjet. Åh, jo, det er checkpointen her nå. Og så checkpoint, nei, her er siste checkpointen, jeg kødda, og så finish line oppe på toppen her, og bang! Try one, knockout, rett inni der. Nydelig, vi klarte det. Det er sånn det skal være, vet du. Fy flate, det er godsomt. Fy flate, jeg merker bare det. Altså, en person, jeg liker det, at det er eksplosivitet. Jeg liker at det liksom sånn, det er kjapt, det er fort, det er fort og raskt, og bare morsomt og kult og... Alt det der, det er så fett, altså. Det er så kult. Comet pass, let's push it to the next level. Ok, fy flate, kjør på, kompis, kjør på. Jeg er gira. Som bare det. Og så level up nylig. Oi, sant. Ok. Følg med, Fredrik. Følg med. På natta også, ja. Det er jo ikke bare, da. Det er jo ikke bare å gjøre det her på natta, ser jeg. Hvor skal vi hen, da? Ikke der, i alle fall. Altså, folkens, bare følg med nå, sjekk at jeg har blitt komfortabel igjen her nå, bare følg med her nå. Følg med på mesteren, da. Følg med, bare se og lær, liksom. Bare se og lær, folkens. Se og lær, sjekk fort det går her. Å, fy flate. Det er liksom boost stop. Ouch, og der vet du, der ble jeg selvfølgelig litt av den komfortabere trøye her, og bare bang, du kjører den bare rett ned. Og der... Hæ? Jeg var så nærme finish-line. Connection to the server has been lost. You have been shown to the main menu, please. At det går an? Pim for natten. At det går... connecting to the Steam server? Er du seriøs, dere kompis? Ah, fy flott, jeg mistet natten nå, eller hva er greia? Eller her klarte jeg ikke å gå på natten, i alle fall. Nei vel, da får de bare være sånn der. Men, episoden har vært en... Har vært litt... Noen minutter nå. Det er en god minutter, altså 10 minutter. I alle fall det jeg har rekordet. Så jeg håper virkelig at dere likte første episode. Dere tar det godt imot. Det håper jeg virkelig dere gjør. Jeg synes det var superfett. Dette Extreme Packen, det er liksom... Det passet akkurat i blinken for meg. Det er liksom akkurat sånn som jeg er og ønsker å være. Så det er utrolig kult. Husk å legge den en tommel opp. Hvis dere ikke har gjort det fra før av, så får dere ta og legge en kommentar i kommentarfeltet om dere digger det eller ikke digger det. Dere får ta og huske å abonner på kanalen min hvis dere liker dette her, synes du underholdt. Når du følger på mer på Galdagsprell jeg på drip med, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Her er mitt liksom, mitt, hva skal jeg si, tegn. Dette er, så, det er en W for wind, så det er liksom north wind på engelsk da. Men det var liksom, jeg kan ikke gjøre sånn, eller jeg kan ikke gjøre sånn, for det er liksom... Sånn, ja, men også dette her, i hvert fall er mitt tegn for wind, det er engelsk, wind for vind, av nord og vind, ikke sant? Ok, ha en fantastisk fin av videre, altså nok, så vi, whenever jeg kommer ut med en ny video, ok? Ha det bra.